President, språklig mangfold en kulturell ressurs, og det å ha to målformer en berikelse for samfunnet og for elevene, og det en viktig del av norsk historie. Det også en del av skolens dannelsesoppdrag og et krav i læreplanen for norskfaget å kvalifisere elevene for utdanning, arbeid og samfunnsdeltagelse. Og det innebærer blant annet at elevene skal ha glede og nytte av å kunne lese litteratur eller tekster på begge målformer. Læreplanen og kompetansemålene utformet uavhengig av hvilken hovedmålform elevene har, og elevene skal lære å lese og skrive både på bokmål og nynorsk. Representantforslaget tar utgangspunkt i det som blir kalt Odda-modellen, som legger opp til språkdelte klasser også på ungdomsskole. Gjeldende rett i dag at hver kommune selv avgjør hvilken målform som skal være hovedmål på de enkelte skolene. Hovedmålet skal benyttes i skriftlig opplæring og i skriftlig arbeid. I dag det slik at fra første og til og med syvende trinn må elevene bruke det hovedmålet kommunen har vedtatt for skolen i det skriftlige arbeidet. Men når minst 10 elever på ett av årstrinnene 1-7 i en kommune ønsker skriftlig opplæring på et annet hovedmål enn det kommunen har vedtatt for skolen, har disse elevene rett til å tilhøre en egen elevgruppe. Fra med 8. årstrinn velger elevene selv hva slags skriftlig hovedmålform de vil bruke. Forslagsstillerne peker på at det i ungdomsskolen går mange nynorske elever i grupper der opplæringen skjer på bokmål. Tilhengere av Odda-modellen peker på at det ved overgangen til skoler med barnetrinn der hovedmålet nynorsk til mer sentraliserte ungdomsskoler hvor hovedmålet bokmål, de fleste målbyttene skjer. Mange tilpasser seg og endrer målform. At bokmål den målformen som brukes mest i Norge, kan selvfølgelig også påvirke elevenes valg av foretrukken målform. For en elev skal det både en del vilje og kanskje også mot til for å velge en annen målform enn det de fleste medelevene bruker. Odda kommune har gode erfaringer med språkdelte klasser. Det pekes blant annet på at dette bidrar til øket bevissthet rundt bruk av nynorsk og at det også har pedagogiske fordeler. Odda har i lang tid, jeg har lest 100 år, lagt rette for at elevene kan få gå i språkdelte klasser i norskfaget også på ungdomstrinnet. Det finnes også andre kommuner som gjør det samme. President, jeg vil presisere at jeg synes det positivt med slike lokale initiativ som tar utgangspunkt i særtrekk ved og behov i den enkelte kommune. Så jeg i tvil, må jeg innrømme, om dette bør bli en nasjonal ordning. Det mange gode tiltak som innverksettes innenfor det lokale handlingsrommet kommunene har. Jeg mener det både riktig og viktig at det slik, og det ikke alltid det som passer for en kommune passer for alle. Odda-modellen har for eksempel noen økonomiske sider som gjør at kommunene kan se ulikt på akkurat hvor godt denne modellen passer. Men, president, jeg mener at vi trenger et enda bedre beslutningsgrunnlag. Jeg har allerede informert Stortinget om at jeg skal sørge for å få gjort en vurdering som belyser økonomiske og administrative konsekvenser av en slik ordning. Jeg skal også, som Stortinget ber om, se på eventuelt andre ordninger og innretninger. På den måten så vil jeg bidra til at vi og eventuelle andre kommuner også gis et bedre vurderingsgrunnlag i denne saken. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant Kjersti Toppe. Toppe. Takk, president. Jeg lytter til statsråden sitt innlegg, der han poengterer at retten til å gå i egen målformgruppe kan være en av mange forskjellige tiltak, og det kan være forskjellige behov i de forskjellige kommunene. Men i Odda så har det jo ganske mange års erfaring med dette, og de har jo også en veldig god statistikk på målbytte, altså at det nærmest ikke skjer målbytte, heller ikke til videregående skole. Og når Odda i år dessverre så seg nødt til å ikke videreføre det, så var det ikke på grunn av at de ikke syntes at det var en bra idé, men fordi at de hadde ikke penger. Spørsmålet mitt til statsråden egentlig to korte. Hvor tid vil statsråden komme med egen sak til Stortinget? Vil det skje før sommeren? Og to, dersom det ikke skal bli en rett, ser statsråden for seg at den i hvert fall må kunne få skjønnsmidler til en slik ordning som har vært praktisert i Odda? Statsråd Røe Isaksen. President, først når det gjelder tid, så har jeg sagt i mitt svar til Stortinget at utredningen om de økonomiske
administrative siden av den ordningen, det vil jeg og departementet gjøre I løpet av våren 2017. Komme tilbake på en egnet måte til det. Og så når det gjelder dette poenget om økonomi, så kjenner jo ikke jeg kommuneøkonomien I Odda I detalj. Men det jo også sånn at kommuneøkonomien under ett har det ikke vært noen store svingninger I fra de siste rødgrønne år til disse årene I regjering. Det har vært også en god porsjon frie midler til kommunene. Men som sagt kjenner ikke jeg I detalj kommunebudsjettet I Odda kommune. Når det gjelder vurderingen av om det type skjønnsmidler, så mener jeg når Stortinget med så bredt flertall løfter en sånn sak opp, så mener jeg at ja, altså det vil være dumt å lukke noen dører på det nåværende tidspunkt. Toppe. Takk, president. Ja, det slik at for Odda kommune så har det vært en kamp I mange år for å klare det løftet. Og det har ikke kun skjedd nå, men det var på en måte nå dette ble endelig lukket. Men det viser jo at å gi den retten til ungdomsskolen, det har noen økonomiske konsekvenser for kommunene. Jeg mener at det ikke veldig store når du ser på hva tiltaket kan forhindre, og språkpolitikk også må ha noen økonomiske konsekvenser ute. Det bevist til innstillingen fra Telemark, som et fylke som statsråden kjenner, som på en måte der det skjer et stort målbytte. Og jeg savner en vilje eller synliggjøring hva vil statsråden gjøre for å hindre språkbytte da når en utenom det som debattert I dag, for statsråden vel opptatt av at det som skjer ute nå ikke skal skje. Statsråd Isaksen. President, en av grunnene til at jeg liker innfallsvinkelen I denne saken nettopp fordi at jeg mener det går til kjernen av hva man må gjøre for å opprettholde to målformer I Norge. Og jeg tror det representanten har helt rett I at det aller viktigste problemstillingen målbytte. Vi vet at det veldig, veldig få som bytter andre veien, altså fra bokmål til nynorsk. Uavhengig av om man har prøvd I mange, mange tiår, ja, enda mer enn det, med sidemålsundervisning og sånn, så det nesten ikke noe bytte. Så skal man klare å opprettholde en nynorsk andel, så det ved å hindre målbytte. Og jeg mener at, som jeg sa I innlegget mitt også, at det Odda har gjort mener jeg, bra. Og en klok måte å gjøre det på, og det fungerer også. Og så det likevel et annet spørsmål om det betyr at vi skal endre reglene totalt nasjonalt sett. Det berører også spørsmålet om for eksempel kommunenes mulighet til å organisere seg og ha en viss frihet. Neste replikant Audun Lysbakken. President, når nasjonale politikere tilhengere av at ting skal være kommunalt, så det jo som regel enten av frykt for å måtte betale for det hvis det skal bli nasjonalt, eller så må det være en prinsipiell vurdering av at nettopp dette en type spørsmål som egner seg best for å avgjøres lokalt. Og akkurat på det punktet vil jeg gjerne utfordre statsråden, som jo en politiker som opptatt av prinsipper. Fordi det vi I stor grad snakker om her jo rettigheter for det som I mange av disse randzonekommunene blir en språklig minoritet. Og det en ting vi ofte enige om at vi trenger nasjonale regler for, så det jo nettopp å sikre minoritetsrettigheter. Velvitende om at det kan være fristende for en kommune som for eksempel etter hvert har et bokmålsflertall, og ikke prioritere en fordyrende ordning med da, for eksempel nynorskklasser på ungdomsskolen. Er ikke det en prinsipiell betraktning her som statsråden bør vurdere litt nærmere? President, jo, det slett ikke en dårlig prinsipiell betraktning fra representanten Lysbakken. Og det jo en grunn til at vi har jo for språk og I språkpolitikken så har vi jo også klare nasjonale føringer. Og så jo spørsmålet her skal vi ta enda et steg lenger I de nasjonale føringene og si at det skal gjelde også på ungdomsskolen og det skal gjelde for alle. Og så det også et spørsmål som I og for seg Stortinget spør om I sitt vedtak, nemlig om det
andre måter man kan tenke seg, for eksempel målbytte forhindret på eller bekjempet på. Grunnen til at jeg generelt skeptisk, det fordi at det ingen partier, eller veldig få i hvert fall, partier og politikere som sier at vi ønsker å frata kommunene skritt for skritt mer og mer selvstyre og mer og mer frihet. Men vi ser allikevel at presset der i så å si alle saker. Og derfor så, og siden jeg mener også prinsipielt at vi burde være et land hvor det i en del viktige saker mulighet for kommunene å velge forskjellige løsninger, så bruker jeg det argumentet også i en sånn sak som denne.